Kjære venner, kjære kamerater. 1. mai vår internasjonale kampdag, der vi hever våre røster for arbeidstakere og kamerater verden over. I år kjenner vi ekstra godt solidaritetsansvaret og vår plikt til å heve blikket. Vladimir Putins meningsløse overfall på Ukraina for 66 dager siden har kastet Europa inn i en tilstand av utrygghet og frykt. Nå ligger Ukraina der i ruiner, og hjelpebehovet enormt. Norsk Folkehjelp allerede i gang med hjelpearbeidet. Gi deres bidrag til Norsk Folkehjelp arbeiderbevegelsens egen solidaritetsaksjon. Send penger på VIPS til nummer 10145. Men kjære venner, vi skal også huske på at det Vladimir Putins regime som det totalitære Russland. Det ikke russere som folk eller som enkeltmennesker. For arbeiderbevegelsen også bærere av en annen viktig idé. Folkenes forbrødring. Og selv om Putins krig i Ukraina har satt en stopper for mye mellomfolklig samarbeid, kan vi ikke glemme dette. Det våre brødre og søstre som bor på den andre siden av grensa. Vi har vært sammen med våre ukrainske kollegaer med å reise frihjemsorgen i deres land. Dette noe satt på vent. Vi ser frem til å ta fatt på arbeidet når dagene igjen preges av frihet og demokrati. Gode venner, skal vi klare å skape arbeidsplasser for fremtiden, må det være arbeidsplasser hver enkelt kan ha en fremtid i. Slik det ikke for alle. Heller ikke for oss. Kriminalomsorgen har, som mange andre opplevd, store utfordringer de siste årene. Svært mange går på nulltimerskontrakter med den usikkerheten for økonomien det medfører. Jeg glad for at regjeringen Støre løfter retten til hele stillinger høyt på dagsorden. Storrengjøringen i gang i arbeidslivet. Retten til hele stillinger blir styrket. Det bra for folk som jakter brøkstillinger og for folk som jobber ufrivillig deltid. Den kollektive søksmålsretten kommer tilbake. Gode kamerater, det må bli slutt på markedstenkningen i offentlig sektor. Derfor har vi fra LOs side tatt initiativ til en tillitsreform i offentlig sektor, der vi stoler på at de ansattes faglighet og integritet gir de beste tjenestene. Vi skal og må bort fra den meningsløse målstyringen vi har opplevd de 8 siste årene. Arbeidsmiljø, integrering, velferd og faglighet skal i sentrum. De markedsøkonomiske skylappene må bort. Hverdagen skal preges av meningsfylt aktivitet i takt med det samfunnsoppdraget vi ment å levere på. Vi skal ha en trygg arbeidshverdag der antall hendelser med vold og trusler synker. Dyktige ansatte i norsk kriminalomsorg fortjener mer. Kjære venner, vi lever i det som mange opplever utrygge tider. Koronapandemi, klimakrise, krigen i Ukraina, økonomisk usikkerhet i hele verden. Vi som bor her i Norge, vi kjenner jo verdien av fellesskap. Vi kjenner verdien av samarbeid og samhold. Vi vet hvor viktig tillit frihet, demokrati og solidaritet. Det vårt svar. Det vår felles løsning. Gode venner, gode kamerater, gratulerer med dagen.